Vi har hört väldigt mycket om det här med Näcken, och vi har hört det under i Värmland såklart under de senaste 10-20 åren. Men vi har också hört det idag, att det var väldigt fina förhållanden på morgonen. På eftermiddagen så kom det fram lite grus, man chansade och man har kört sönder en del Näck, och det har man haft lite problem med det, och det var det som hade hänt även nämligen så här alltså. Ja, nu på mål så ska vi då så mycket snart hilsa på Oliver Solberg och Esa Pekalapi. Jag vet inte, Umeå, är det någon fest på hamnen? Ja, det er herlig! Så stemning skal det være! Jeg har aldri vært på en bedre spiker om det her. Jeg har vært på 2000 biløp, så jeg jo ikke helt nybegynner. Men i dag så er det verdt å gå på jobb, for å si det sånn, og det deres skyld at dere møter opp dere også. Herlig! For Mo her jo lite grann av en nybørgare, eller i alle fall, det kan man kanskje ikke si, men han jo ikke like mange år i gamet som de andre her. For Mo var ikke så van vid underlag framfor alt, han tog det ganske forsiktig til morse, har liksom kjent seg for, blivit bedre og bedre under dagen, debuterade jo i VRC-serien så sent som 2019. Han har bare kjørt rallybil i 5 år, han har vært med Ford hele tiden, ble fransk. Juniormester ble plukket ut av det samme programmet som Løv og Skjell. Og her skal vi da hilse på, kanskje dette kan bli den nye, raske franskmannen. Det her går bra, ja. Hipset! 2.50.